Hei sann, dette Juan fra Fremtiden, og dette her en trigger warning. I denne videoen, som du kan se på titel, så kommer jeg til å snakke om den mørkeste delen av min psykiske historie, og på grunn av det så blir det en del tunge temaer i denne videoen. Så det er viktig for meg å si fra på forhånd at du må lytte til dine egne grenser, og det er helt greit å slå av når som helst. Og husk å ta vare på deg selv, og ta vare på de rundt deg, og hvis du trenger noen å snakke med, eller du bekymret for en venn, så dette gratis hjelpetjenester du kan bruke. Her får du kontakt med ekte mennesker som har lyst til å hjelpe deg, fordi de bryr seg. Jeg ønsker deg alt godt. Hei sann, det meg Juan, og her sitter jeg tilbake med en ny episode av The Juan Within. Veldig fint å være tilbake med en ny episode nå. Så dere kan se, så det jo et helt nytt environment jeg sitter i. Jeg sitter faktisk ikke ute denne gangen, og det jo selvfølgelig med intensjonen at jeg har valgt å sitte inne for denne episoden spesifikt. Så dere så i starten av denne videoen, så la jeg til en liten ekstra trigger warning. Denne videoen her og denne episoden spesifikt blir en veldig tung episode. Det blir den tyngste av alle episodene her i The Juan Within, og av alt jeg har snakket om egentlig. Og derfor det veldig viktig for meg at den advarselen på starten av videoen det tas på alvor. Det viktig at man lytter til sine egne grenser og hvor mye man tåler å høre om tunge temaer. Dette jo en psykisk helsekanal, og det skjer jo at jeg går inn på litt tyngre tema i noen episoder, men dette blir definitivt den tyngste. Så igjen, ta triggerwarningen min på starten på alvor, og hvis du trenger noen å snakke med, så ligger det også i beskrivelsen min kontaktinformasjon til gratis hjelpetjenester man kan bruke hvis man kjenner at man trenger noen å snakke med. Og en annen ting som jeg vil si før jeg starter, det jo at jeg har fått meg en ny mikrofon, så jeg håper dere legger merke til. Veldig greit å ha sin ny mikrofon. Nå har jo det vært litt dårligere mikrofon jeg har brukt på de tidligere videoene. Sånn det jo bare, det vel en del av skjermen. Bygger seg opp over tid, og kvaliteten den blir jo også bedre over tid, ikke sant? Så, men jeg visste absolutt at mikrofon var liksom det neste ting. Så nå har jeg en ny mikrofon, lydkvaliteten skal være mye bedre. Og i dag uansett så ikke det et veldig stort problem. Men igjen, jeg sitter jo inne, og her inne ikke det veldig mange forstyrrelser. Her ikke det veldig mange som kan komme til og plage meg. Og det i seg selv jo egentlig symbolsk for det jeg skal snakke om i dag. Jeg sitter jo her inne i mitt eget rom, min lille hybelting som jeg har gående her, vegg i vegg med min søster og mor da. Det veldig fint sted her, og det veldig annerledes fra mitt tidligere gutterom, kan man si. Det stedet jeg bor her nå, og dette rommet her, det jo ikke her. Det ble veldig mørkt for meg. Vi har jo flyttet vekk fra det hjemme, og det et kapittel i fortiden, ikke sant? Men allikevel så det jo en ting med det her å være inne i disse 4 veggene som rundt meg her. Bare det i seg selv gir meg mye sånn tanker på det her med isolasjonen som de 4 veggene på en måte plasserer deg i da. Sånn som jeg sa i sted, det jo ingen som kan komme inn her og plage meg, og ingen lyder, noe som forstyrrer meg. Helt isolert jeg her inne nå. Og det var jo sånn det ble for meg også i en epoke av livet mitt, som jeg skal snakke om nå i denne episoden her. Nå har jeg jo i de siste episodene snakket om forskjellige temaer, og alle har jo linket sammen, ikke sant? Og nå har vi på en måte nådd det punktet av historien min hvor vi seiler inn i den mørkeste delen av livet mitt, rett og slett. Den mørkeste tiden av psyken min. Det der vi på en måte i denne episoden, og det derfor igjen, den trigger warningen i starten veldig viktig å ta på alvor, fordi det blir tunge ting jeg skal snakke om nå. Men det liksom disse temaene her som noen av de aller viktigste temaene. Og jeg vil også si at jeg utelukker detaljer om hva som skjedde med meg i den dagen, nøyaktig liksom detaljer i den dagen hvor jeg hadde mitt selvmordsforsøk. Det jo på en måte noe jeg har gått frem og tilbake for meg selv veldig mange ganger og tenkt over nøyaktig akkurat den dagen, fordi det jeg kan si i hvert fall på forhånd det jo det at den dagen representerer jo hvor knust jeg var på den tiden, og hvor ødelagt sinnet mitt var, ikke sant? Men det var så mange ting som skjedde den dagen. Jeg sviktet meg selv på så mange plan. Jeg ble sviktet også av andre på ganske mange plan den dagen, og jeg har aldri følt meg mer forlatt og alene og redd enn det jeg gjorde den dagen. Det derfor det også har vært viktig for meg når jeg har gått rundt og reflektert før vi skulle filme denne videoen her, at jeg velger å ikke gå inn i detaljer på den dagen spesifikt, eller liksom nøyaktig hva jeg gjorde og hva som skjedde. En ting jo det at jeg selvfølgelig ikke skylder noen den delen av historien min. Det vet jeg veldig godt, og jeg vet veldig godt at det ikke nødvendig for meg å skulle fortelle om den dagen, og at det liksom informasjon som at jeg skal føle meg tvunget på noe som helst måte til å dele. Og så i tillegg så handler det veldig mye
om hvordan man deler disse tingene, hvordan man snakker om det. Og jeg selv vil jo være veldig forsiktig med å gi detaljer eller valget tok. Det er veldig viktig for meg at det ikke hverken kommer ut feil, eller at det blir formulert på feil måte fra min side heller. Sant? Jeg skal ha respekt for min egen historie, mine egne grenser selvfølgelig, og respekt for på en måte denne tematikken, og hvordan jeg formulerer ting rundt det. Og derfor igjen så har jeg valgt å utelukke å gå inn i veldig mye detaljer i den dagen. Men det jeg kan si i hvert fall også, det er at jeg har planer om en dag å gå nærmere inn på den dagen. Fordi igjen, det var veldig mange ting som skjedde den dagen, som på en måte representerer så tydelig hvor psykisk syk jeg var, og hvor på en måte jeg ledet meg selv hen, kan man si, altså hvor syken tok meg, og hva jeg på en måte utsatte meg selv for, og hele på en måte hendelsesforløpet den dagen. Det er en såpass brutal, ærlig depiction av en nedbrutt syke, og hvor farlig det blir når man pusher på den syken, sant? Spesielt når man ikke har bearbeidet alle disse tingene ordentlig, alle de tingene som ligger og plager syken. Og den erfaringen jeg har fra den dagen, og på en måte alt igjen som skjedde, det er og ting som jeg vet at jeg heller ikke kan bare holde for meg selv, fordi igjen, det er liksom, det er så representativt for hva et nedbrutt menneske gjør mot seg selv. Hvor mye man kan svikte seg selv når man ikke er forsiktig med sin egen syke, og det å bli sviktet av, som jeg opplevde den dagen, å bli sviktet av helsesystemet for eksempel, som også var en veldig spillende faktor den dagen. Men uten det så ønsker jeg ikke fortelle mer om akkurat den dagen. Nå er dere i hvert fall bevisst på at jeg ikke kommer til å gå veldig inn på den, men at når jeg en dag er klar, og jeg føler at nå er tiden inne for det, så kommer jeg til å dele mer om det på en selvfølgelig etisk og riktig måte igjen. Det blir veldig viktig for meg at formuleringen min i den videoen og budskapet mitt og hvordan jeg snakker om det er veldig nøye gjennomtenkt. Men den tid, når den kommer nå i denne episoden, så vil jeg snakke om denne perioden av livet mitt, mer spesifikt, snakke rundt på en måte. Rundt den dagen kan man heller si at i stedet for at jeg går veldig inn på hva som skjedde den dagen, så vil jeg snakke mer om liksom perioden som ledet opp til det, og hele perioden rundt når det skjedde, og på en måte den ettereffekten. Fordi igjen, det er der vi har kommet nå i historien, fra den mørkeste tiden av livet mitt. Og det er jo det som jeg kan begynne med å si, er jo det at jeg husker jo veldig godt når jeg begynte å nå et ganske mørkt punkt, altså når det dalte veldig hardt for meg. Det var jo i perioden etter det jeg snakket om i forrige episode, i den perioden etter jeg hadde flyttet hjem igjen, når jeg hadde bodd i byen, og foreldrene mine gikk fra hverandre, og jeg hadde jo vært med meg, sånn som jeg sa i den forrige episoden, med meg alt dette psykiske lasset hjem fra byen. Det var jo på en måte der det hadde akkumulert seg veldig og begynt å samle seg veldig opp. Et psykisk last som jeg ikke hadde bearbeidet på noen som helst måte. Spesielt det her med selvbildet mitt, sant, og den usikkerheten, den identitetsfinningen at jeg ikke liksom egentlig visste hvem jeg var på den tiden, visste ikke hva jeg holdt på med, visste liksom ikke hva livet mitt skulle være, og hvorfor liksom livet mitt var som det var. Spiralet jo ned, sant, i dette mørket. Torde jo da, sant, ikke gå og snakke med noen om dette her, det der de brutte relasjonene kom inn, og denne usikkerheten som jeg satt med, som var liksom kjernen hele veien, den vokste seg jo veldig, veldig stor. Igjen, i den perioden når jeg flyttet hjem igjen fra byen, så var jeg jo egentlig ikke meg selv. Jeg pleier av og til når jeg ser tilbake på den tiden og refererer til meg selv nesten i sånn at jeg så livet mitt i en sånn tredjepersons tilstand, kan man si. At jeg var jo ikke meg selv. Jeg hadde mistet helt hvem jeg var så forlatt i mitt eget liv. Både isolerte meg og gjemte meg, og ville jo ikke egentlig helst vise meg for folk. Første året etter jeg hadde flyttet hjem, så var det jo på en måte sånn at jeg brukte hele tiden da bare på det. Igjen har jeg så veldig usunt forhold til min egen kropp, for eksempel. Jeg var ikke med på sosiale ting. Jeg var mest mulig liksom hjemme og skjulte meg. Jeg likte ikke hvordan jeg så ut. Jeg likte ikke hvem jeg var på noen som helst måte. Og i tillegg da var det jo mange andre ting som falt fra hverandre i den tiden av livet mitt. For eksempel så var det jo i den perioden meg og ekskjæresten min gikk fra hverandre. Og jeg husker jo veldig godt at en av de første reaksjonene jeg hadde var redsel, faktisk. Det er en følelse jeg husker veldig godt. Og det var jo litt den isolasjonen som jeg også plasserte meg selv i med disse psykiske problemene, at det på en måte falt fra hverandre, ikke sant? At ting i livet mitt falt fra hverandre. Så var jo en sånn dominoeffekt, kan man si. Så jeg husker jo det igjen. Det var en sånn redselhetsfølelse jeg satt med etter vi gikk fra hverandre, fordi jeg var sånn, oh shit, nå blir jeg alene, ikke sant? Nå hadde jeg på en måte ikke den kjærligheten lenger. Jeg husker allerede da begynte jeg å bli redd for hvor syken min kom til å gå hen, med alle disse ubearbeidede tingene som jeg nå kom til å bli etterlatt med på en måte, ikke sant? Jeg hadde på en måte lent meg veldig på den kjærligheten jeg ble gitt, så jeg hadde jo ikke fokusert på meg selv i det hele tatt, så når jeg da ble alene, kan man si, så var jo det på en måte enda en ting på den perioden jeg allerede var i. Og så når jeg ser tilbake på det nå, selvfølgelig, så er jo det takknemlig på veldig mange måter for at vi gikk fra hverandre, fordi det ble jo en sånn katalyst til at jeg begynte å gjøre litt ting for meg selv i hvert fall, i litt sånn smålig grad. I den perioden så studerte jeg jo og jeg ble med i en studentorganisasjon som heter Bergen Student-TV, og jeg husker jo at jeg ble med i den organisasjonen ganske spesifikt fordi at jeg cravet
rett og slett en ny sosial sirkel, bli kjent med nye folk. Så det var jo en organisasjon jeg ble med i da, i starten av 2023. Da var jeg på en måte på et sånt punkt jeg var sånn, ok, jeg må ut og ha meg noen nye venner, jeg kan ikke ligge hjemme sånn heartbroken. Så samtidig i den perioden som det var ganske mørkt for meg, og jeg var jo egentlig veldig, veldig psykisk syk da, så klarte jeg jo fremdeles å gjøre litt ting som ga meg glede. Gjøre litt ting for meg selv, rett og slett. Så gjøre ting for min egen syke, som for eksempel å bli med i den studentorganisasjonen. Når jeg ble med der, så er det jo venner jeg har fått fra den studentorganisasjonen som er liksom noen av de næreste og kjæreste vennene jeg har i dag. Venner som jeg ser på som familie, ikke sant? Så det ga meg jo veldig, veldig mye å være med i en sånn studentorganisasjon. Så man kan fremdeles gjøre gode ting for seg selv om man er psykisk syk. Det er jo noe med det. En del av oss vet jo alltid egentlig ting man må gjøre for seg selv for å bedre psyken sin. Det er det på en måte alltid en sånn underbevisst del i hvert fall som vil vite. Men så er det jo den som konstant er i kamp med de alle psykiske problemene som ligger satt låst inn i hjernen, som har gav dype røtter i underbevisstheten da. Det er en sånn konstant tug-war-kamp. Og for meg i den perioden så var det jo dessverre sånn at den mørke siden av psyken min, den vokste seg jo mer, og den lå jo der fremdeles, og bare bygde seg opp. Det var mange, altså sant, det var jo veldig mye jeg ikke hadde tatt grep om. Det var mange ting jeg ikke hadde åpnet meg opp om og delt om som jeg sleit med, sant. Selv om jeg ble med i den organisasjonen og fikk meg nye venner og fikk meg en ny sosial krets, så var jo sannheten det at for meg så tror jeg det i hovedsak var mest en escape. Det var egentlig det. Det var å komme seg vekk fra mitt eget hjem, komme meg vekk fra mitt eget hode igjen, fra mitt eget rom, og vekk fra liksom den alenighetsfølelsen jeg satt med, og samtidig på en måte rekindle den kreative interessen jeg hadde for filmskaping, ikke sant, i Bergen Student-TV, så fikk jeg jo være med å lage litt forskjellige ting, sketsjer, og jeg hadde jo en podcast der også faktisk, Janteloven. Jeg gjorde jo forskjellige ting for meg selv igjen som var godt, og som var viktig at jeg gjorde, absolutt. Jeg gjorde jo det at jeg i hvert fall enkelt og greit kan si at jeg holdt ut lengre, ikke sant? Jeg hadde et skimmer av håp i den forstand. Samtidig som det som oftest også skjedde at jeg sammenlignet meg igjen med folk bare i den organisasjonen, eller andres oppnåelser, eller andres drømmer. Det er blitt rutine, ikke sant? Det er blitt rutine å sammenligne deg med andre, og trykke deg selv ned, og ikke snakke seg selv opp, eller se hva man selv gjør ordentlig, sant? Det blir heller en sånn en veldig ubehagelig og skummel, vond kamp. Og igjen, den kampen foregikk jo i hodet mitt hele tiden. Det var jo alltid på en måte et sånt lass som jeg satt med hele tiden, med alle disse problemene jeg hadde, med alle tingene jeg satt og følte på, med den usikkerheten. Og hver gang jeg kom hjem, så var det på en måte bare å komme seg inn på rommet, lukke døren, og ja, bli inne i de 4 veggene som var rommet mitt på den tiden der jeg bodde da. Og det er jo også noe jeg har tenkt tilbake på en del, liksom, den maskeringen man gjør med seg selv, hvor sinnssykt god man blir på det, og det er hvor skummelt i seg selv. Altså, jeg følte jeg var 2 forskjellige personer når jeg var i den sosiale kretsen som var i Bergen Student-TV, for eksempel, eller andre venner også for så vidt, kontra når jeg kom hjem. Det var liksom 2 veldig forskjellige folk. Når jeg var i den sosiale kretsen og med venner i Bergen Student-TV, så var jeg jo, vil jeg si, en mye mer del av meg som var mer oppmuntret og glad igjen, som hadde et form for håp, og ville egentlig bare spre glede. Og jeg hadde jo alltid på den masken som var et smil og en latter og snakke andre opp. Det var jeg veldig god til, og det er jo jeg alltid. Det synes jeg alltid er viktig. Jeg synes det er viktig på en måte å komplementere andre mennesker for både hva de får til, men også liksom hvem de er som personer, og hvorfor de på en måte er viktige. Jeg har alltid synes det har vært viktig, og det har jeg på en måte alltid gjort, men jeg husker jo at i den perioden så var jeg veldig mye flinkere til å gjøre det enn å se meg selv i speil og si de samme tingene. Jeg kunne være en kjempesterk støttespiller for vennene mine, men ikke til meg selv. Og det er en veldig sånn rar kontrast å se på, men det er jo veldig fakta at man ofte prosjekterer det man selv egentlig ønsker, sant? Det jeg egentlig cravet, det var jo dette selv, noen som ville sette seg ned og høre på det som jeg satt med, noen som ville forstå, noen som brydde seg, I guess. Og jeg tror nok absolutt at flere av vennene som jeg har nå fremdeles, og fikk på den tiden, sant, hadde jo selvfølgelig brydd seg om jeg hadde åpnet meg opp, vært sånn, du kan vi snakke. Men så var jo hodet mitt overbevist om at det kunne jeg ikke gjøre. Det ble helt feil, det kom til å høres dumt ut, det kom til å høres teit ut, og spesielt siden jeg hadde såpass mange ting jeg satt med, ikke sant? Så ble det jo bare resultat til slutt at det liksom jeg tør ikke. Men så hvor glad jeg er i vennene mine, og hvor mye jeg stoler på de, og hvor nære jeg ser på de, så var det jo fremdeles en barriere på grunn av både brutte relasjoner tidligere, men også hvor mye det hadde akkumulert seg over årene. Jeg visste jo ikke hvem jeg selv var lenger, så kunne jeg alle dager skulle noen andre klare å forstå hvem jeg var, og hva så det trengte, ikke sant? Jeg bare lot det bygge seg opp. Og igjen skjulte det veldig godt, og følte meg som 2 ganske forskjellige mennesker, sant? Når jeg var med min sosiale krets utenfor hjemmet, og når jeg kom hjem, så var jo jeg den veldig innelåste
faste, stengte versjon av meg, som ikke ville åpne seg, som bare ville skjule seg, og i hvert fall ikke åpne meg opp ting som jeg sleit med. Og da ble det jo en sånn gåing på eggeskall da også. Og da bodde jeg bare med min søster og mor, men det var fremdeles et helt sånn brutt bånd der. Jeg hadde ikke lyst til å snakke med moren min om tingene som jeg sleit med, og hun prøvde veldig mange ganger, altså. Det skjedde jo veldig ofte at det sinnet og raseriet som jeg hadde inni meg, det kom jo ut, jeg ble jo kjempesint. Jeg ville ikke at hun skulle spørre meg om det, jeg ville ikke at hun skulle prøve å bry seg en gang. Det ble jo sånn for meg at hvorfor skal hun bry seg? Hvorfor skal hun plutselig bry seg nå? Det stod ikke på den familiære relasjonen i det hele tatt. Og med alle disse tingene som hadde bygget seg opp over alle årene, den identitetskrisen om å være adoptert, og liksom hvem jeg egentlig var, hvorfor ble jeg adoptert, hvorfor ga min biologiske mor meg bort, hvorfor var jeg så annerledes enn alle rundt meg, hvorfor brydde folk seg så mye om min bakgrunn i den forstand på å grave i spørsmål som jeg ikke ante selv, og så finne ut senere at man er homofil, og har enda en på en måte identitetskrise, som igjen kastet seg opp på den allerede identitetskrisen som hadde begynt. Det å liksom få det stempelet og skille deg enda mer ut i mengden, og liksom det at folk graver i den delen av deg også, og gutter unngår deg, og liksom folk visker-tisker om din legning og din seksualitet. Det skaper jo en usikkerhet det også, og når jeg da allerede hadde en usikkerhet fra før av, så bygget den usikkerheten seg mer og mer på, og det gjorde egentlig bare at jeg begynte å mislike meg selv enda mer. Og når det ballet seg videre i årene etter, i midten/slutten av tenårene, videregående skoletiden, da hadde jo den usikkerheten vokst seg såpass mye at det var da at jeg begynte å sitte veldig med kroppsbildet mitt. Likte ikke å se meg selv i speilet, var bare stygg mot meg selv, sa ingen fine ting til meg selv, behandlet kroppen min kjempestygt, var bare direkte feil mot meg selv. Jeg likte liksom ingenting av meg selv, fordi jeg hadde latt denne usikkerheten vokse og vokse og vokse og vokse. Det henger sammen det også. Og når det da ble til at disse familiære relasjonene ikke fungerte heller, at jeg ikke følte jeg hadde et hjem og noen å gå til når ting var vanskelig, og at det direkte henger sammen igjen med adopsjonen min. At jeg egentlig ikke visste hvem min egentlige familie var, for jeg følte meg ikke nær min adoptivfamilie, men jeg visste ikke hvem min biologiske familie var. Alle disse tingene her, de henger helt sammen, og det er på en måte den røde tråden jeg har ville hatt gjennom disse episodene. Det å vise hvordan alle disse tingene henger sammen, for dette har jo vært helt fra starten av livet mitt, som akkumulerte seg oppover i flere år senere, hele livet mitt, ikke sant? Alt dette her har vært helt fra starten av til det bunnpunktet som jeg nådde i høsten 2024. Og bare det året generelt, det var jo det mørkeste året av livet mitt. Når jeg tenker tilbake på det året, så er det liksom så rart, fordi igjen, jeg var jo veldig flink til å skjule på en måte hvordan jeg egentlig hadde det, spesielt ute blant andre folk. Så flink jeg var til å ta på meg den masken og late som at alt gikk bra, liksom, at jeg hadde det fint, og ting liksom var på skinner. Så var det jo absolutt ikke det. Og jeg vet jo at selvfølgelig folk nok visste at jeg i hvert fall sleit med noe. Det var jo noen ganger jeg klarte å åpne meg bitte litt, men det var nok absolutt ingen som visste at det var såpass mye som det var. Og jeg vet jo ikke hva venner eller folk rundt meg på en måte spesifikt har tenkt rundt akkurat dette her, og ja, om de på en måte så den komme, kan man si. Det tror jeg nok absolutt ikke de aller fleste gjorde, selv om igjen at jeg vet nok at flere av de visste at det var noe jeg satt med. Men man blir kjempeflink til å spille en karakter og late som det går veldig fint, men egentlig så er det bare mørkt og krøll og knust inni der. Og til syvende og sist så var det jo det at jeg følte meg så alene. Og det er en sånn rar ting, fordi at man har folk rundt seg, ja da, man har en sosial krets, man har venner som man er glad i, man har folk som, ja, man egentlig vet bryr seg, men så bryr man seg såpass lite om seg selv, og jeg brydde meg jo virkelig ikke om min egen syke. Jeg brydde meg ikke om hvordan jeg behandlet meg selv, og brydde meg ikke om mitt liv lenger, rett og slett, sant? Og der var det jo på en måte det ble til at jeg ga opp, sant? Jeg så ikke verdien i meg som menneske, jeg så ikke verdien i min eksistens, mitt liv. Jeg nådde på en måte et punkt hvor jeg aksepterte at det bare kom til å gå gale. Jeg hadde sluttet meg med det at jeg var alene, at det var absolutt ingen som ville bry seg, som ville ha satt seg ned og snakket med meg, og bare på en måte holdt meg og si fra at det kom til å gå fint. Jeg hadde egentlig ikke planer om å grine heller, men det er sånn det er, for dette her er realiteten av hva som skjer når man er helt ødelagt. Det ender det opp med at man vil ikke mer, sant? Man bryr seg ikke om seg selv i det hele tatt lenger, og da blir det kjempeskummelt. Og i bare den perioden av livet mitt så ledet opp til den dagen, og spesielt, liksom, igjen ikke for å gå inn på detaljer om dagen, men bare, jeg husker så godt den alenehetsfølelsen, den redselen jeg satt med, den frykten jeg hadde i meg,
Og jeg pushet psyken min i den perioden, og jeg tok grove feilvalg om hvordan jeg skulle bearbeide disse tingene. Jeg sviktet meg selv på veldig, veldig dype plan. Sant? Jeg har aldri sviktet meg selv mer enn det jeg gjorde i den perioden av livet mitt. Aldri nådd et dypere bunnpunkt enn det jeg gjorde den dagen. Og det er det som er så skummelt når man sitter og føler seg alene med alle disse monstrene, sant, som sitter og snakker deg ned. Og denne styggen på ryggen, rett og slett, sant, som konstant forteller deg at du ikke er god nok, at du ikke er verdt noe. Det blir en sånn rutinesak at det er de du snakker med hele tiden. Det er de som styrer sinnet ditt. Det er de som drar deg til mørke steder og gjør at du utsetter deg selv for ting som du aldri ville ha gjort igjen i dag. Sant? Det er jo det jeg ser tilbake på når jeg tenker på den perioden spesifikt av livet mitt. Det er liksom at jeg gjorde det mot meg selv. Sant? Det er så rart for meg, fordi sant, jeg ville jo aldri ha gjort det i dag. Jeg er jo en så frisk Juan nå. Jeg har aldri vært friskere ever. Og det er derfor jeg synes det er så rart å se tilbake på at jeg tok det valget den dagen og skadet meg selv på den måten jeg gjorde. Og når jeg reflekterte rundt dette her etter perioden avisartikkelen min kom ut, så husker jeg det var faktisk en dag hvor jeg rett og slett var for første gang ordentlig irritert på meg selv, faktisk. Skuffet over meg selv. Og kjente på et skikkelig anger for hva jeg gjorde mot meg selv, og at jeg har med meg den psykiske og fysiske skaden fra da. Og sånn, den angerfølelsen den kan plutselig dukke opp her og der, og det kommer nok an til å gjøre for meg i livet mitt videre også. For det er jo helt naturlig, ikke sant? Det er en kjempestor traume som jeg kommer til å bære med meg for resten av livet mitt, ja. Men sant, så er det jo heldigvis sånn at jeg også er flink til å jobbe med det her, jeg lærer seg mot meg selv, og for eksempel rundt denne situasjonen hvor jeg hadde den dagen hvor jeg ble irritert på meg selv og angret sånn, så greide jeg heldigvis på en måte til slutt å være sånn, ok, men vet du hva, jeg tilgir han, ikke sant? Jeg tilgir meg selv, fordi jeg var såpass syk. Jeg var jo kjempepsykisk syk. Og det var emosjoner meg som var helt lost, som ikke visste vei, og ikke visste mening. Og det er jo bare realiteten til Juan på den tiden, ikke sant? Det er realiteten av hvordan jeg hadde det. Og det er ikke noe jeg kan forandre på, det er ikke noe igjen jeg kan gå tilbake og reversere på noen som helst måte, men jeg kan jobbe med det hele tiden. Jeg kan gjøre ting for meg selv hver eneste dag, jeg kan mestre inn mot meg selv hver eneste dag, velge å fokusere på det gode, velge å se det fine i hverdagen, i livet, se det fine i speilbildet, se det fine jeg gjør med reisen min og med historien min, fokusere på det gode. Det er på en måte det som har vært det aller viktigste for meg. Fordi sannheten er jo det at jeg sitter jo her i dag, jeg overlevde, og når man overlever et såpass stor traume som det, og skal jobbe med det, så er det på en måte to valg du har. Det er jo bare å la det tære på deg videre, og konstant sette seg i et offerrolle, og la det på en måte fortsette å plage deg, og at det bare representerer livet ditt videre, ikke sant? Eller så har du den andre siden av valget, hvor du heller tar det, blir kjent med deg selv, jobber igjennom disse psykiske greiene, setter deg ned, reflekterer over, ok, hvorfor i alle dager gikk det så gale? Hvorfor i alle dager ville ikke jeg leve mer? Det var det jeg måtte gjøre. Jeg måtte prøve å forstå nøyaktig hvordan dette her henger sammen. Sant? Hvordan historien min hadde en rød tråd fra starten av. Hvordan alle disse opplevelsene jeg har hatt fra starten av livet mitt har formet psyken min og akkumulert seg. Sant? At jeg har opplevd ganske mange forskjellige traumatiske ting, kan man si. Altså mange ting som setter seg i kroppen, psykiske merker. Og på grunn av ingen bearbeiding, og på grunn av at det bare fikk lov å bygge seg opp, så til slutt så resulterte de i et selvmordsforsøk. Et av de mest traumatiske opplevelsene et menneske kan ha. Sant? Heller velge å gripe det traume og historien, og i stedet for å la historien eie deg, og la den hendelsen eller den perioden, sant, eie deg, så valgte jo jeg heller å eie den. Gripe den rett og slett til roten. Dra opp det traumet. Se på det og bare sånn, du, det er jeg som styrer her, sant? Det er jeg. Dette er min historie. Dette er realiteten av et brutt menneske, men dette er også realiteten av et healet menneske. Dette er såpass bra det kan bli når du faktisk velger livet. Når du heller velger å bruke det og eie det såpass sterkt, ikke sant? Sånn at det faktisk ikke bare kommer deg til gode, men faktisk andre folk også. Det er jo en ting jeg har sett som har vært så fint for meg, at jeg kan bruke historien min på den måten jeg gjør nå, at det på en måte ikke bare er for å bearbeide det fra min side, og at jeg på en måte, det bare er for min egen del. Selvfølgelig, det er jo terapeutisk for meg å snakke om dette på denne måten og være en formidler i den forstand. Absolutt, og det er en del av reisen min. Men så er også en del av det å rett og slett bruke det for å hjelpe andre mennesker som sitter på det stedet som jeg gjorde, sitter alene på rommet og graver seg ned dag for dag, og ikke finner en eneste lys i en tunnel, og heller selv bli det lyset, og vise vei, og vise at jo da, det går fint å slite, det er lov å ha det vondt, det er lov å føle seg både ensom og alene, og føle at ting er vanskelig. Det er helt menneskelig. Livet er virkelig en prøvelse, absolutt, og den menneskelige opplevelsen, den er, sånn som jeg har sagt tidligere, både vakker, men også vond. Det er på en måte en hel pakke vi får her på jorden, og det er derfor, sant, det er så grunnleggende viktig at vi har hverandre,
at vi kan bruke hverandre, lene oss på hverandre, snakke med hverandre, finne et fellesskap og noen som bare kan forstå, som har lyst til å forstå, og som vil høre på deg når du setter deg ned og sier liksom, du, jeg har det faktisk helt jævlig, sant? Og dette kommer fra meg som ikke greide det. Dette kommer fra meg som absolutt ikke i det hele tatt klarte å åpne meg ordentlig opp og si fra til noen at nå er det veldig mørkt her, nå vil jeg ikke mer, sant? Jeg klarte jo aldri det. Og hadde jeg klart det, sant, så hadde jeg jo mest sannsynlig sikkert unngått å måtte skade meg selv såpass som jeg gjorde. Og sant, kanskje ha forhindret rett og slett et såpass stort traume. Men i mitt tilfelle så klarte jeg ikke det. Men jeg vet hvor viktig det er, sant? Jeg vet absolutt hvor viktig det er å begynne å sette ord på ting med noen som bare vil lytte. Jeg husker jo veldig godt etter den dagen når jeg hadde kommet på sykehuset. Som sagt så har jeg fått en permanent skade i ryggen etter det selvmordsforsøket. Og en av detaljene på hvorfor det ble sånn, det er gjerne ikke noe jeg enda i hvert fall kommer til å gå inn på og snakke om. Men det jeg kan si i hvert fall når det gjelder akkurat den, så var det jo det at det resulterte i et fall på cirka 5 meter som gjorde at jeg skadet ryggen. Og det er veldig skummelt når jeg tenker tilbake på det, for det er liksom det at jeg kan sitte her i dag og snakke, og i det hele tatt bevege kroppen min, bevege beina mine og gå i dag, det i seg selv er egentlig et mirakel. Det at det ikke resulterte i en mer varig skade og en farligere skade enn det, selv om det selvfølgelig ikke er en bra skade i det hele tatt. Det er en kompressskade som gjorde at den ene ryggvirvelen min rett og slett ble smelt inn, og det er en permanent skade som gjør at jeg kjenner det hver eneste dag. Altså. Jeg kan bevege meg vanlig og bruke liksom kroppen min vanlig sånn sett, og jeg er flink liksom til å være aktiv, men absolutt, jeg kjenner det, og kommer til å kjenne det, og det er viktig for meg å bruke mye tid på å styrke ryggpartiet mitt. Men så igjen, bare det i seg selv at jeg kan bevege meg, våkne om morgenen, og at jeg kan bevege beina mine, det i seg selv var på en måte en sånn ting for meg som ble sånn, herregud. Jeg ble på en måte gitt en second chance, sant? Og med denne second chancen som jeg ble gitt, så visste jeg at da skal jeg i hvert fall ikke bli liggende der. Da skal jeg i hvert fall ut og oppleve og leve og ta tilbake livet mitt. Bare det i seg selv var en oppvekker for meg om hvor sinnssykt heldig jeg egentlig er. Leger også fortalte meg jo det ganske klart og tydelig når jeg var på Haukeland at ja, du er heldig, for å si det sånn. Ja, absolutt, og jeg måtte jo gå med en sånn ryggstøtte. Jeg måtte ikke operere eller noe sånt. Det var på en måte bare en ryggstøtte jeg tenkte å gå med i sånn cirka 2 måneder. Det tok litt tid å få på en måte mosjon ordentlig tilbake, og det var ikke noe gøy i den perioden. Jeg husker det veldig godt. Og med en gang jeg havnet på sykehuset, så kom det jo psykiatere inn og på en måte var veldig sånn tydelig på at trenger du noen å snakke med, sant? Og jeg husker bare ikke et snev av meg som tenkte å si nei. Det var med en gang ja. Jeg tenkte absolutt noen å snakke med, selvfølgelig. Og bare det i seg selv å ta imot den helsehjelpen og ta imot profesjonell hjelp, det er kjempeviktig. Det er vanskelig, ja. Man tror kanskje ikke helt at de vil forstå at vi kunne gi deg svar som du ønsker, men så er jo sannheten det at som oftest så er det eneste man egentlig ønsker, det er en samtalepartner. Det er liksom ofte der det egentlig bunner ut, bare noen du kan sette deg ned og fortelle alle sammen, bare åpne deg opp, og liksom noen som bare kan sitte og ta deg imot, I guess. Og det er jo der profesjonell helsehjelp er liksom essensen, og det er sånn jeg har i hvert fall brukt det, kan man si, altså sånn i tiden etter. Jeg har ikke vært og gått ordentlig til psykolog før etter det skjedde, og det var på en måte da jeg tok de ordentlige grepene av psykisk helse min. Og for meg så ble det på en måte, ja, mest sånn bare noen å snakke med, egentlig. Og det har vært veldig fint med liksom de psykologtimene jeg har hatt etter den tiden, og de jeg har snakket med, det har på en måte vært med bare en sånn samtalepartner. Jeg har jo brukt veldig mye tid på egen hånd til å forstå min egen syke og bli kjent med meg selv, og sitter ofte liksom med de fleste svarene selv, fordi svarene de ligger jo egentlig alltid inni oss, og det er liksom alltid deg selv du skal være med til siste slutt. Det er deg selv du skal bruke mest tid med, og da er det så viktig den relasjonen man har til seg selv, hvordan man jobber med den, og hva man gjør med den for å bedre den. Det er essensen i det der, å ikke føle seg alene, ha noen man kan snakke med, bare noen som kan ta imot. Det er den alenhetsfølelsen, den ensomheten man sitter med, som igjen tar deg på mørke steder med psyken din. Og for min del så er det jo som sagt veldig viktig å snakke om både den balansen, om det gode og vonde, både det som er vanskelig, og det som gjør at man blir såpass psykisk syk som jeg ble, og hvordan man finner tilbake til livet, og det gode etterpå, og hva man kan gjøre for seg selv. Og jeg synes
alltid det liksom noe med det jeg kan se tilbake på den epoken av livet mitt, og det som skjedde den dagen. Og ofte være sånn, herregud, for en stor forskjell det for en sinnssykt, ombyggingsprosess jeg har gjort etter det skjedde. Den reality-checken jeg fikk den dagen, den liksom satt i gang en såpass stor healingsprosess i meg. Det er først nå jeg kan si at jeg er ordentlig frisk og endelig tilbake i livet fullt og helt. Til og med bare med det her når jeg var syk nå i starten av året, sant? Og hadde dette medisinske mysteriumet hvor kroppen min i lang tid etter dette traumet fremdeles liksom bærte på smerte og ga meg utallige symptomer, sant? Og gjorde meg kjempesyk. Bare det etter jeg har blitt frisk for det, og liksom hvor natt og dag det er noe jeg bruker det begrepet veldig ofte natt og dag, men det er den beste måten å beskrive hvordan reisen min har vært. Det er liksom så store kontraster. Og det er jo bare de 3 siste månedene egentlig at jeg har vært helt frisk. Og i tillegg til at jeg har blitt såpass frisk psykisk, ikke sant? Det er en fullstendig pakke nå, som er veldig rar å se tilbake på, for det har liksom vært så liten del av livet mitt kontra den store del av livet mitt hvor det bare har vært konstant en kamp med meg selv og med mitt eget sinn. Det er veldig rart å se på en måte hva den hendelsen ledet til. For jeg mener på absolutt ingen måte at det var en hendelse som skulle ha skjedd, at det skulle vært nødvendig at det skjedde med meg. Bare sånn understreker det totalt helt at den dagen, den septemberdagen i 2024, det var et levende mareritt hele dagen. Det var den absolutt mørkeste dagen i mitt liv. Mest ukomfortable og ekle, både følelsen jeg hadde og hele hendelsesforløpet hele den dagen. Det var så mange faktorer som spilte inn. Så det var et levende mareritt, og det var helt forferdelig, jævlig. Ingenting godt med den dagen, og det er veldig viktig for meg å understreke. Aldri skal et menneske nå et sånt punkt. Man skal absolutt aldri trenge å nå et såpass punkt at man er såpass knust at man prøver å velge bort livet. Det skal absolutt aldri være nødvendig, og det er derfor jeg velger å gjøre dette arbeidet som jeg gjør nå, dette etterarbeidet jeg gjør. Velger å bruke stemmen min og erfaringen min til å fortelle unge som ser på, og alle egentlig som sitter på et såpass mørkt sted og tror at det ikke kommer til å ordne seg, så vil jeg liksom bare si direkte at det gjør det, at det kommer til å bli bedre. Stol på meg. Jeg kjenner absolutt igjen den følelsen av å sitte der i det mørke helt alene og tro at man er den eneste som bærer på disse psykiske plagene. Men det er man absolutt aldri. Det er så mange som går gjennom masse kamper med seg selv. Man er aldri alene. Det finnes hjelp der ute. Det finnes så mange folk som bryr seg om deg, som vil deg godt, og er takknemlig for at du eksisterer. Tenk det. Andre mennesker er faktisk genuint glad i din eksistens, og du utgjør en forskjell for andre mennesker. Selv om man ikke tror det selv, så gjør man virkelig det. Og det i seg selv, det gjør livet verdt det. De opplevelsene man får ha med disse menneskene man bryr seg så mye om, flotte stedene man får se her, tingene man kan skape, båndene man kan knytte, fellesskapene man kan bli en del av. Det er så masse vakkert vi får oppleve som mennesker. Og når man velger å på en måte snu det perspektivet på livet og åpne seg opp for nye muligheter, åpne seg opp for nye mennesker og healing og bli kjent med seg selv på nytt, og pushe seg ut av på en måte det A4-arket som man aldri tror man må være en del av. Gjør din egen ting, på en måte. Gjør det som gjør deg glad, og det som fyller sjelen din med glede. For det er det som er livsenergien vår, rett og slett. Det er det man er passionate om. Det er så viktig å anerkjenne denne menneskeopplevelsen. Og snakke om både det gode og vonde, for det er en balanse i det, og det er realiteten av det å være et menneske, rett og slett. Jeg er så takknemlig for å være i livet, at jeg får lov å sitte her og snakke og igjen bevege meg, rett og slett. Jeg er så takknemlig for det. Jeg er så takknemlig for å være her, og at det ble gitt en ny sjanse, og at jeg overlevde. Og ja da, jeg kommer absolutt alltid til å ha med meg de merkene. Men sant, jeg velger heller å ikke la det eie meg, som jeg sa tidligere i episoden. Det eier ikke meg, det definerer ikke meg, det er alle de tingene her. Alt jeg har snakket om i disse episodene, alt det definerer ikke min verdi som et menneske, og min eksistensielle verdi. Når det gjelder alle oss, tingene man har vært igjennom, det man har opplevd, og de merkene man har, og det man bærer med seg, det definerer ikke din verdi. Det definerer ikke om du er verdig å være i livet. Absolutt ikke. Bare det at du er et menneske, gjør deg verdig av å være her. Sannsynligheten for vår eksistens er så liten, og tiden vår her er så liten. Og derfor er det så viktig med fellesskap, å ha noen man bare kan snakke med og føle på kjærligheten og gleden og fokusere på det positive, samtidig som man anerkjenner det som er vanskelig og snakker om det og ikke skal være redd for å åpne seg om det, fordi det er den råe, ekte menneskelige opplevelsen. Og man er aldri alene i den. Så ja, med det så har jeg faktisk kommet på slutten av denne episoden. Jeg vet at dette ble en veldig heavy og tung episode, med masse dype tanker og masse følelser. Det er jo sant, bare en del av det. Tårer og grining, det er jo bare en sunn ting, absolutt. Og det viser sant, igjen hvor dypt dette sitter, for det er jo selvfølgelig var en kjempeskummel del av livet mitt, og det kommer alltid til å sitte i kroppen min sant, på en eller annen måte. Og disse følelsene, de er ekte. Det er en kjempeekte
ekte historie, en kjemperå og sår del av meg, men samtidig så har jeg blitt så sterk og confident og glad i meg selv nå, selv om det er sårt, og selv om det er liksom en veldig eksponeringsting, I guess, at jeg liksom åpner meg veldig og deler mange dype sår med dere, så vet jeg fremdeles at det er så uhyre viktig, det er kritisk viktig dette her, å snakke om disse tingene, snakke om psykisk helse. Så bare det at min historie kan bety noe for en eneste annen, og hjelpe et eneste annet menneske med å ville finne tilbake til livet, og se at det er en utvei, da vet jeg at det er verdt det, uansett, og at historien min blir brukt riktig. Og det er bare så vakkert, og det betyr så mye for meg. Så jeg vil bare takke for bunnen av hjertet mitt igjen til alle dere som følger med på historien min. Og for å avslutte episoden så vil jeg bare si at siden dette ble en veldig sånn tung og mørk episode i den forstand, at tematikken var liksom litt tyngre, så kan jeg gi en liten teaser for at i hvert fall i neste episode så kommer jeg til å fokusere på det gode, hovedsakelig, og det jeg har gjort for meg selv, og veien rett og slett videre fra den perioden av livet mitt som jeg har snakket om i dag. Men med det så ønsker jeg i hvert fall å si takk for meg for denne gang. Takk for at akkurat du så på denne videoen. Husk at det finnes alltid hjelp, og hvis du trenger noen å snakke med, så putter jeg flere gratis hjelpetjenester nede i beskrivelsen. Og det går alltid an å sende meg en melding. Man er aldri alene. Og husk, du er så verdig, og du er så elsket. And I love you. Ha det bra.